Yes, jeg digger at du er her til stede for å få inspirasjon, bevisstgjering og et deilig spark i ræva. Er du klar for å våkne opp til ditt potensiale og ditt mest magiske liv? Jeg er Maria Holand Tøsse, din coach og hype woman, og det her er Magic Morning Club. Denne episoden handler om å endre tankesettet ditt i det dagligdagse. Så jeg vil presisere med kjærlighet at hvis du har alvorlige utfordringer med den mentale psyken, så er det veldig viktig å oppsøke profesjonell hjelp. Men akkurat nå så skal det handle om hvor masse vi gir oss vår tid, energi og fokus til det positive versus det negative. Og spørsmålet er, kan oss få det bedre av å fokusere mindre på de vanskelige tingene? Og er du bare litt nysgjerrig på hvordan du kan få livet ditt til å bli litt lysere, litt lettere og litt mer magisk på bare ei veke? Then let's get going! Innimellom så er det både viktig og bra at oss har åpenhet og snakker om følelsene våre. Men selv om det av og til, for min del hvertfall, har vært både godt og viktig å lufte om mine utfordringer, så har det heller som regel vært mer motsatt for min del, at jo mer jeg snakker om det som blir, er vanskelig, jo mer vanskelig har det blitt. Derfor så har jeg valgt å teste ut noe nytt, rett og slett gjør en endring. Jeg har valgt å begynne å snakke om og fokusere på det som fungerer og er godt i livet mitt. Endringer som har skjedd i meg etter det her, har vært transformerende. Jeg vet ikke om du som meg har vært opptatt av takknemlighet, eller er det, men kanskje ikke nødvendigvis på sånn skikkelig konsentrert daglig basis. Da jeg fant ut at hjernen vår er innstilt på 80% negativ tankevirksomhet, og 95% av den er repetisjon, så kjente jeg at det var enda viktigere for meg å fokusere på det positive. Og for litt siden så holdt jeg på å gå inn i en skikkelig dal, en skikkelig utfordrende periode, men jeg tenkte, ikke søren. Jeg vet faktisk ikke, nå skal jeg være litt dramatisk, hvor lenge jeg er igjen her på jorda. Men det er faktisk noe rett i det. For det er så sabla typisk at oss gjenger rundt her på kloden, og bare tar hver eneste dag så sabla for gitt. Den situasjonen jeg sto i, så jeg for meg kunne ta for eksempel et halvt år eller et år med tristhet, hvis jeg hadde latt det. Men hvordan i alle dager vet jeg at jeg har et år eller et halvt år igjen av livet mitt her på jorda, og ville jeg da virkelig fylt det med tunge, mørke tanker? Jeg begynte derfor å se etter alt lyset, og med det så begynte jeg å telle velsignelsene mine hver dag, eller så å si hele tiden. Det betyr at jeg bruker tid på å tenke på de tingene som faktisk gjeng bra for meg, de tingene jeg er takknemlig for. Og det kan være store ting, som at jeg er så heldig med søskene mine, at jeg er gode søsken. Eller det kan være at jeg fikk leie den leiligheten som jeg er i akkurat nå. Eller det kan være små ting, for eksempel at jeg lagde en ekstra deilig cappuccino i dag tidlig. Eller at noen på gata smilte til meg i stad. Så nå til deg, min kjære venn. La oss ta en liten innsjekk med deg nå. Og vær ærlig med deg selv. Hvor mye energi, kraft, fokus gir du til dine bekymringer, sorg, smerte, sinne i hverdagen? Enten i form av egne tanker, eller det du sier og snakker om til andre. Og hvor masse snakker du om det som er godt, og det som gir deg fred, glede, kjærlighet, begeistring? Hvis vi ser på alt oss ikke har, eller ikke er, så vil oss ha det som blir kalt mangelmentalitet. Da vil oss til tross for alle de tingene oss faktisk har, bare se etter alt som ikke gjeng bra, og kjenne på frustrasjonen eller tristheten over de tingene oss faktisk mangler. Når oss har det tøft, så er det de låke, altså vonde, historiene og minnene som går gjennom høydet vårt, og disse her historiene får gjerne lov til å spille for oss gang på gang på gang på gang på repeat. Hvorfor? Jo, fordi oss trykker play. Oss tillater det. Både bevisst, men også ubevisst.
Så nå, la oss si at jeg har 4-5 ulike filmer i hodet som trist, vanskelige, heftige, mens jeg har 1874 filmer egentlig, som egentlig glad, fylt med kjærlighet, latter, på en måte romantiske komedier som jeg elsker. Kanskje du også. Men hvorfor setter jeg da på de 4-5 filmene i minnet som gjør meg trist og lei meg og oppgitt og irritert og sint og redd og føler skam og kanskje at jeg mister håpet? Jo, fordi hjernen vår ikke har utviklet seg så mye siden opprinnelsen og overlevelsesinstinktet vårt fremdeles fra urtida. Alt som kan true vår eksistens som menneske, vil da sende signal til kroppen om at den i fare, og det viktig for oss da, at oss plukker opp slike signal om trusler, slik at oss kan beskytte oss selv. Og derfor det ganske naturlig at det negative får fokus, til tross for at det finnes så masse positivt å fokusere på. Men det kule og fantastiske min kjære venn, at oss kan reprogrammere. Og som NLP-coach har jeg lært at alle tanker kan erstattes med andre tanker, og indre bilder kan gjøres om og fornyes, og du kan til og med lage helt nye hjernestier, visste du det? Og forskning viser også at du fysisk lager nye hjernestier når du gjør noe nytt. Ikke det kult? Men hvordan gjør oss det? Måten du omprogrammerer på egentlig ganske enkel. For oss har jo alle hørt at du blir det du spiser. Men visste du også at du blir det du sier om deg selv? Både det du sier om deg selv inn i hodet ditt, men også det du sier om deg selv til andre blir din sannhet om deg. Så hva velger du å si om deg selv? Jo, for oss kan faktisk velge. Sier du for eksempel, uff, jeg har bare en eneste venne. Eller sier du, jeg så heldig, for jeg har en venn. Hører du hvordan disse her egentlig helt like setningene, bare med litt forskjellig fokus? Den første setningen en mangelmentalitetssetning. Den innebærer slik at du vil føle tom, og mulighetene dine skrumper inn, mens den andre blir kalt overflodsmentalitet, og vil fylle deg opp med kjærlighet og åpne deg opp for mer. Et annet eksempel kan være, sjefen min, heng bare over meg og kommenterer hele tiden på de tingene jeg må bli flinkere på. Kontra, sjefen min tek seg alltid tid til å hjelpe meg til å bli bedre, og jeg bruker tilbakemeldingene jeg kjenner treffer meg til å utvikle meg. Og nå kan det hende at du tenker at jeg litt irriterende, og du tenker, men Maria, jeg har det faktisk tøft og vanskelig. Og da sender jeg masse kjærlighet og varme inn til deg akkurat nå, og samtidig som jeg din, jeg heier sånn på deg, jeg som en cheerleader for deg, jeg lover deg, så vil jeg at du skal se på det her, for det her vil hjelpe deg, og la oss jobbe med det utgangspunktet du har, sånn at du faktisk kan endre fokuset ditt, om det så bare med 10%. Så nå, begynn å telle velsignelsene dine. Begynn å se etter alt du kan være takknemlig for. Akkurat nå, se rundt deg der du er. Se etter 3 ting som gjør deg glad. Det kan være en bok du elsker, det kan være et menneske som ved siden av deg der du er, eller kan være naturen rundt deg. Se på de 3 tingene, og si inn i deg, eller si høyt, takk for at du gjør meg glad. Og ikke bare takk fra hodet, men takk fra hele kroppen, så koble på følelsene dine, og takk hver av de 3 tingene igjen, en gang til. Og takk også deg selv for at du hører på det her akkurat nå, og setter tid til selvutvikling, og til å åpne opp for å få et enda mer positivt syn på deg selv, du nydelige, nydelige du, og livet ditt. Og så til en ny, liten, gøy øvelse. Se rundt deg der du er, og se etter alt som kvitt. Husk alle de hvite tingene, og hvis du har muligheten til det nå, så lukk øynene dine. Ikke gjør det hvis du kjører bil, for eksempel. Men lukk øynene hvis du har mulighet til det, og fortsett å se for deg alle de tingene som hvite inni hodet ditt akkurat nå. Og nå,
Hva slags ting var blå? Nå kan du åpne opp øynene dine igjen. Nå skjønner du viktigheten av hva oss velger å fokusere på. Er det noe i livet ditt du enda ikke har lagt merke til fordi at du er fokusert på noe annet? Og hva ser du egentlig etter i livet ditt? Ser du etter alt som kan gå galt, eller ser du etter det som kan gå bra? Ser du de mennesker som du ikke liker, eller ser du etter de som gjør deg glad? Her en dag så hørte jeg på en podcast som heter Leger om livet, var det. Og der Anette Dragland intervjuet psykolog Line Rusbergård, og podcasten heter navnet Bekymringer, følelser og tanker som tar over hånd. Jeg deler gjerne link med deg i episodebeskrivelsen hvis du har lyst til å høre den også. Og det som ble sagt der, understøtter akkurat det jeg selv har oppdaget i min egen prosess. At hvis vi snakker mer om bekymringene, så tenker vi oss mer på bekymringene. Og da sender signal til kroppen om at vi ser det vanskelig. Hun fortalte om at mange snakker om det de bekymrer seg for, fordi de trenger at noen andre beroliger deg. Men oss må rett og slett lære oss å håndtere bekymringer på en mer gunstig måte, for ifølge psykologen så er den beroligende følelsen også fått etter å ha fått trøst, den er bare kortvarig, og etter en liten stund så vil oss kjenne behov for å få trøst igjen, altså bare evig loop. Så i stedet for å lete etter bekymringene og dyrke deg, let etter gleden. Be gjerne bekymringene om å komme tilbake på et annet tidspunkt, og koble deg på nuet og gleden. Og psykologen hadde også et genialt bilde på det. Se for deg at du stender på en flyplass, og se for deg bagasjebandet. Se for deg at koffertene som kommer bortover på bandet, har ulike bekymringer inni seg. Og kunsten er bare å observere koffertene, og la deg bare passere forbi. Og selv om du ser bekymringene, så trenger ikke du ta i deg og pakke deg ut og se på deg gang på gang og skrike ut «Se på det her da! Se på det her da! Se på det her da!» Nei, for at noen ganger, ja, så kan det være fornuftig å pakke opp og gjerne da i terapiarbeid med noen som virkelig kan støtte deg på en fornuftig og utviklende måte, eller med en skikkelig god venn som kan støtte deg i det her, men i det hverdagslige så kan det være fornuftig å la de fleste bekymringskoffertene bare gli forbi. Begynn heller å se etter gledeskoffertene. Begynn å plukke deg opp og pakke deg ut og glede deg over det du faktisk finner der. For hva skjer om du nå, min gode venn, tek på deg utfordring i en veke om å fokusere på gledeskoffertene? Gjør og snakk om det som gjør deg glad. Når noen spør deg om hvordan gjeng, så prøv å snakke om noe positivt i livet ditt. Noe som faktisk gjeng bra. Hvordan føler du deg da, etter den veka? Når bekymringene har fått mindre plass, føles livet ditt plutselig litt mer lysere. Det du gir fokus, gir du styrke, og det er et så fint sitat som jeg hentet fra mammaen min. Denne veka her så vil jeg oppsummere og avslutte med tre kule oppgaver som skal hjelpe deg med å fylle på med positivitet i hverdagen. Det første jeg vil invitere deg til akkurat nå, det er å skrive ned 5 ting du er takknemlig for i hverdagen. Nokre dager så kan det være store ting, for eksempel at du er takknemlig for helsa di, eller andre dager så kan det være bittesmå ting, som at jeg er glad for at sola skinner gjennom vinduet mitt. Alt er helt greit. Og det andre vil at du skal få lov å teste nå, det er å bytte ut negativt selvsnakk. Begynn å øve deg på det her, for det her er superviktig. Tenker du for eksempel, i dag ser jeg trøtt ut når du ser deg i speil om morgenen, eller sier du til venner og kollegaer, jeg er så dårlig på å lage mat. Når du har begynt å legge merke til de negative tingene du sier om deg selv, så start gjerne i det små ved å bare legge til noe positivt i tillegg. Det kan høre sånn ut. Jeg ser kanskje trøtt ut, men med et smil så blir trynet mitt litt søtere. Eller jeg er dårlig på å lage mat, men jaggu, jeg kan jo bake.
Eventuelt så kan du omprogrammere totalt. Jeg brukte for eksempel å si at det var elendig på kjøkkenet. Men nå har jeg begynt å sagt, eller flere år siden nå da, men jeg gjenger rundt og sier til meg selv at jeg er en hobbykokk som elsker å lage mat. Og det har virkelig begynt å skje utrolige ting på det kjøkkenet mitt etter at jeg reprogrammerte dine her overbevisninger. For nå har jeg begynt å leke, vispe og smake til med krydder som om jeg var en hobbykokk. Og med det så har jeg fått en positiv overbevisning inn som støtter meg inn i vekst på kjøkkenet. Denne type modellering, som vi kaller det i coaching-språket, det kan du også teste. Så hvem er det du ser opp til? Gå inn i den rollen de har, eller det de gjør, og snakk og gjør som om den personen ville gjort det du ønsker å gro og vekse inn i. En enda viktigere omprogrammering enn å bli hakket bedre på kjøkkenet, det er denne overbevisningen som skal byttes straks ut. På grunn av det som skjedde meg, er det umulig for meg å oppnå det jeg vil. Eller hør på den nye her som vi kan omprogrammere akkurat nå i lag. Til tross for det som skjedde, gjør jeg det jeg kan for å oppnå det jeg vil. Alt sitter i språket vårt. Språket vårt har utrolig kraft, så vær obs på hva ord, hva setninger du bruker om deg selv. Og til slutt så vil jeg at du skal utføre et lite filmtriks så ofte du kan denne her veka. Legg merke til når du begynner å spille av en negativ film i hodet ditt. Og trykk, kjære venn, på pause og velg en god film å se i stedet. Og her kan det være superlurt å ha et godt minne på forhånd slik at du ikke trenger å leite så masse etter deg når du står midt i fortvilelsen. Så helt til slutt, det er ikke lett å snu tankesettet vårt, men husk at øvelse gir mester. Og ha det litt gøy med det, og bare prøv å øve på disse her tingene. Så vær bevisst på hva du leter etter. Pakk ut gledeskoffertene dine. Fokuser på det du er takknemlig for. Kjør på med positivt selvsnakk, og spil av gode filmer i hodet ditt. Og litt etter litt så vil det bli enklere, og du vil føle deg litt og litt bedre. Så la oss hjelpe hverandre å få et mer balansert og støttende tankesett, slik at vi kan leve ut vårt beste liv. Skriv gjerne til meg og fortell meg hvordan det går. Hva slags tanker klarte du å snu? Og til slutt så vil jeg si tusen takk til deg som hører på Magic Morning Club. Det er en ære å være her for deg, og jeg håper at du følger med videre på reisa. Og del gjerne denne her episoden med en venn som du tenker kan ha godt av å høre den. Lag dagen din magisk og tenk over alt du snakker om i dag, fordi det du gir fokus, gir du styrke.